Men god morgen da alle sammen, eller god dag. Jeg lurer på hvordan i dag skal jeg spise denne her. Jeg elsker den veldig godt, det er Bella. Jeg leter etter sokker som jeg skulle ha i morgen. Jeg fant bare en, så går hun ut og tar ut en sokke fra rommet og en sokke der. Plutselig så finner jeg en sokke i gangen og en sokke i stua. Så når jeg går inn på rommet og sier jøss, jeg har allerede 2 par av de sokkene nå. Så hun fant sokkene som jeg leter etter. Så det er greit å ha hunder som er greier. Men nok om det, nå skal jeg switche over fra den knappen der, så til Netflix. Netflix time. Ja, Netflix time. Ja, jeg skal se Netflix. Ja, jeg skal se noe på Travelers, selv om folk har anbefalt meg å se den serien som heter hva er den serien heter? Jeg anbefaler å se den serien der også, nei det er ikke serie. Noen som anbefalte meg å se Flash, men det skal jeg se igjen senere. Nå sitter jeg og ser favorittserien min, hvis den er der. For jeg hater av og til at det står 'fortsett å se serien din', sånn. Så jeg ser på Travelers. Ja. Så det er veldig bra serie, jeg anbefaler det. Utenom det så kan ikke jeg si så mye, men jeg anbefaler den serien hvis du liker sånne folk som travler. Du får se hvordan det egentlig fungerer. For hvis du er en travler, så travles du bare inn i kroppen av folk. Det er veldig bra serie, men jeg skal ikke fortelle meg hvis du ikke har sett den ennå. Så nå skal jeg slappe av med det og spise det og ta favoritten min og drikke det. Det blinker et lys når den filmer, og det er greit. Så ja, så får vi se. I dag har jeg funnet klær og pakket det klar til men dere får ikke vite noe før på mandag, før torsdagen. Før den bloggen kommer ut på fredag, så vet dere ingenting hva som skjer på torsdag. Men for de som allerede har fulgt med meg på Så fulgt meg på Twitch når jeg streamer der, vet hva jeg skal da. Nei, så i dag så har jeg ikke gjort så mye, nei. Jeg spiste litt taco, satt en serie med maskineriet. Så går hver søndag på Viaplay, hvis du ikke har sett det, så anbefaler å se det, veldig bra serie. Du har med Kristoffer Joner i den. Utenom det så ble det bomba. Og det glemte faktisk å fikse det i dag. Det er helt på trynet. Jeg glemte å gjøre det jeg skulle gjøre i dag. Men, uansett så gleder jeg meg til neste måned. Ja, og så har jeg bare tenkt sånn, ja, hvorfor skal det være sånn? Ting og tang. Så ja, jeg har prøvd å si til en at han må slutte. Jeg har prøvd å si til en person at han må slutte å snakke dritt. For jeg har jo tenkt selv at du skal ikke snakke dritt om folk og sånne ting. Jeg har jo fått det av og til at folk mener at jeg har alkohol og alkoholproblemer. Når jeg kan fortelle at nei, hva tid siden satt jeg fullestream, sant? Jeg har roet meg ned med fullestream, jeg har roet meg ned og drikke så mye, så jeg drikker nesten ikke. Jeg kan drikke mye, men de gangene jeg drikker det er fordi jeg synes at verden er urettferdig. Så folk må ikke egentlig dømme noen som drikker. Det blir feil. Så har jeg sagt til folk at jeg kan holde meg i mange dager for jeg drikker. Sånn,
så jeg kan si nå, sånn som alle andre, når noen sier at du drikker nesten hver helg, da satt jo jeg der og tenkte, ja, du skal ikke snakke dritt om folk, du skal ikke mene det. Men jeg vil si til folk, det er folk som har problemer med alkoholen som drikker mer enn meg. Si jeg drakk i går, si jeg drakk på lørdag, da drikker ikke jeg på søndag, eller på onsdag. Da drikker ikke jeg i dag, eller i morgen. Ja, det er de som går og drikker hver dag. Jeg kan gjerne ta en øl, og det er nok. Gjerne de som ikke klarer å stoppe å drikke, vet du. Det finnes de. Bare fordi jeg var mye på byen i ukedagene og drakk mye, så skulle jeg få det, ja, du er alkoholiker. Det er jo egentlig å trekke ned på personer. Tenk på de som har det. Jeg hadde en onkel som var det. Han lever ikke i dag. Han var det. Så jeg skal fortelle dere, det er litt frekt når folk sier at du er det, sant? Men jeg har lært det. Du skal ikke dømme noen for hvordan de er. Eller noen ting. Du skal egentlig bare si selv, hei, jeg håper alle har det fint. Jeg håper at alle som inderlig ser denne bloggen koser seg og skjønner egentlig. Og nå har jo YouTube begynt med noe nytt nå. Så når du skriver nå er vi inn og finner det kommentarfeltet. Når du nå går inn på YouTube nå, sant? Si når jeg inn og skal ta en video, sant? Sant? Og du trykker den i midten som heter kommentar nå. Så har YouTube kommet opp med noe nytt, som står i kommentarfeltet. Husk å vis respekt når du kommenterer og feller. Det er på grunn av at de er imot mobbing og mener at du skal vise respekt når du kommenterer på hans eget video. Det begynte YouTube med. For det var to som ble mobbet på YouTube, to norske YouTubere som blogger sammen. Dere vet ikke hvem vi snakker om. De ble mobbet og gikk ut og fortalte hva grunnen var for det. Og de hadde et poeng, de som lagde videoen der, fortalte at dere mobber. Og du skal ikke mobbe noen på hvordan de ser ut, på utseende eller noen ting. Det er feil. Og så har jeg sagt selv, du skal ikke dømme noen for hvordan de ser ut heller. Du kan ikke dømme personen, for du kjenner ikke personen. Så jeg har sagt at jeg ble kjent med personen, i stedet for å dømme personen. Så vet du litt mer om personen i stedet for å si nei. Men hvis jeg til personen har gjort dritt, og jeg forteller om en fyr, og jeg mener sånn og sånn, så er det ikke rett engang å si sånn, ja, han er sånn og sånn. Men jeg forteller dere hva grunnen er for jeg ikke henger med personen. Den personen mistet mange venner på grunn av holdningen hans. Så har du dårlig holdning, så vil nesten ingen snakke med den personen. Det vil ødelegge holdningen, så jeg har funnet ut. Vær deg selv. Kos deg og sånne ting som meg. Når jeg tar fra en kamera, så er jeg meg selv. Jeg forteller dere at i dag så har det vært dårlig vær. Det regner litt i dag. Så nei. Men uansett, folkens, så skal vi egentlig være glad og fornøyd. Så nå skal jeg snart starte streaming på den kanalen som er på Twitch. Og for dere som allerede følger meg på Instagram, ikke Instagram eller Snapchat, følger meg på Snapchat, så får du vite når jeg streamer. For da er det bare for dere å sveive opp og klikke på linken, vet du sånn.
Og for dere som ser intro her, bare gå inn og så skriv det der som står der. Så håper jeg dere uansett ha en strålende fin dag. Så ja, i dag har jeg ikke gjort så mye igjen og bare slappet av. Det var sånn trøttende i dag. Satt jobbe lenge i går. Og så har jeg en fyr som bare skriver ting og ting når jeg har sagt selv. Jeg gitter ikke engang så holder på sånn. Så jeg sletter jo folk som snakker dritt. Og sånn, det er jo sånn som snakker dritt om meg, så har ikke jeg giddet til å si sånn, du må kutte ut, du må slutte å holde på sånn. Nei, jeg bare blokker de. For det finnes fans som snakker dritt om andre, fordi de er misunnelige på at du er populær på YouTube. Så hvis du er populær, så er du skikkelig populær, du gjør populære ting. Si du driver med streaming og blir populær der, eller du blir populær på Instagram, eller du blir populær på TikTok, eller du blir populær på Snapchat eller YouTube, så er det alltid noen som snakker dritt om deg, fordi de er misunnelige for at du er blitt populær på en av de tingene. Sant? Og da må du bare tenke selv, ja, sånn er verden. Det finnes hatere rundt omkring i verden. Men, ja. Så i dag så har ikke jeg gjort så spesielt når jeg er ferdig gamer. Nei, så jeg vil si at dere har viftet i bakgrunnen, men derfor er det varmt inne. Så jeg bruker ikke andre kamera nå, for dette kammeret her kan jeg det er ikke så redd for sånn som det andre. Og det kan jeg bruke fjernkontrollen også til enn det kan man andre. Mobilen eksempel. Men det jeg egentlig lurer på som er litt fantastisk, det er at alle koser seg og sånne ting. Jeg hadde jo pause på fredag. Nei, jeg hadde pause på lørdag og søndag med streaming. Nei, med blokking, ja. Men jeg holdt jo på med å streame på søndag. Men nå håper jeg alle dere uansett har en sånn for dag. Og så synes jeg, hvis alle får til nyhetene, at Trump skal stoppe media. Det er helt sykt. Og så er det jo det med at det kommer sånn, så kommer det skje. Nå er det ikke så lenge til så kommer det. Jeg skal sjekke her nå. Skal vi se om jeg slår rekorden. Nei, det gjør jeg ikke. Jeg klarer ikke å slå rekorden min på streaming på Twitch som er 50, liksom 85. Skal vi klare å slå den, så må jeg sitte og spille veldig lenge på kveldene. Noen ganger så orker jeg ikke å sitte og slenge oppe. Men sånn er det, og så håper jeg alle uansett som ser på så har en strålende. Fin dag og kose seg i alle fall. Uansett så håper jeg dere egentlig liker det. Det blir en litt lang sitteblokk i dag, for jeg har ikke hatt noen blokker om nesten. Jeg pleier egentlig å gå ut og blokke og sånne ting, men det skal morgenen, for jeg skal jo snart bytte batteri, skal jeg lade den andre. Det må jeg gjøre. Og så håper jeg uansett catche inn eller tune inn på, ja, nå får jeg ikke se hva det heter. Så nå sitter jeg bare og sjekker mobiltelefonen, jeg skal stå noe på aviser eller noe. Jeg vet ikke om det står noe nytt i veke da. For det pleier å stå noe catchy ting inne oss. Nå står det bare her at, her står det kansellert kjøp av 94 fly. Norwegian avslører rettslig skritt. Så egentlig så tror jeg at Norwegian kommer til å bli ferdig. De gikk jo konk igjen med at du ikke hadde råd og sånne ting. Men det er jo ikke løye det når Norwegian ikke er et bra selskap. Norwegian begynte faktisk å tape kunder etter de begynte med avgift på flyet. Etter de begynte med håndvesker di. Din håndveske er avgift, så du betaler for å få lov til å ha med håndvesker di på flyet.
Da vil ikke du fly med Norwegian. Da tar du SAS. Så hvis Norwegian, jeg tenker litt, fjerner de din avgift når jeg har flytt Norwegian. Men da vi brukte Norwegian og sånne ting, det var før. Og så kom det da avgiftsgrunn, så vi slutter å ta Norwegian. Vi kjører SAS. SAS er mye bedre, de har ikke sånn, hvis du tar med deg håndbagasje på flyet, så skal ikke du betale for håndbagasje på flyet. Det er feil, for du betaler jo for ekstra bagasje, så hvis du tar med deg 2 kofferter, så skal du sette den ene på den andre og den andre på den andre. Men hvis du skal ha med deg 2 ekstra, og du flyr alene, så må du si ifra. Da må du sette ifra at du har 2 kofferter og betale litt ekstra for at du skal ha med deg 2 kofferter på flyet. Da betaler du for ekstra kofferter. Når du reiser med Norwegian uansett. Og når du kommer bort på flyet, så må du betale en avgift. Så er det sånn. Og så er det jo så feil at de skal ha avgift belagt på alt når det gjelder fly. Det er feil. Feilen er med at Norge har gjort det dyrere å fly, vet du. Så når du allerede har skaffet deg en billett, så tenker du, yes, håper det ikke er Norwegian, sant? Norwegian er blitt et dårlig selskap. Norwegian har gjort mye feil. Bare se på det avgiftbelegget i Norwegian, folkens. Norwegian har gått konk igjen. Og så fikk de hjelp til å komme over beina igjen. Og hva skjer med Norwegian? Det er et selskap som aldri kommer til å bli. Bråten seil var når jeg var liten. Og jeg forsvant. SAS er topp. Reis med SAS. Ta SAS. Bruk SAS. Hvorfor? Spør du. Jo, for SAS har ikke avgift. Du betaler ikke for å ha med deg en trillekoffert på flyet. Du betaler ikke for å ha med håndbagasje på flyet. Du betaler ikke ha med deg en sekk engang. Eller en veske engang. Får ikke veska di plass under setet, så må du betale en avgift. Vet du hva jeg mener med det? Det mener jeg er svindel og bedrag. Det er lureri. Så det er de som er rike nok, reis med Norwegian og tar mye penger. Men du hører den vifta, den bråker sånn enormt. Hadde jeg hatt den andre, og koblet det, så hadde han fått bedre lyd, og da hadde jeg kjørt som vifta. Men jeg har ikke ladet det kammer på en stund. Så jeg kunne rundt med GoPro, for den er så liten, den er så lett å ta med seg. Den skal jeg ta med seg, for når jeg tok med denne, reiste, vet du, på tur, vet du, og skulle, og det med denne rammeveske, sant? Så ble jeg veldig skuffet over at Gardermoen, som jeg kaller for Gardermoen, for det heter Oslo Gardermoen. Ja, i Norge så heter det Sola flyplass, nei, Stavanger Sola flyplass, sant? Oslo flyplass Gardermoen, sant? Men si når jeg var i Sola, sant? Jeg tok den, kjørte gjennom, de sjekket ikke den, sant? Det var greit. Og så skal jeg hjem igjen og ta fly, vet du, sant? Og så sjekker de kameraet. Så hadde jeg bare lyst til å si til meg, du, jeg kunne sagt det rett ut at du har ikke lov til å røre det som ligger oppi. Du har ikke lov til å touche det som ligger oppi. Jeg kunne sagt sånn, de som jobber på flyplasser og sånn, de gjør mye feil. De som jobber i sikkerhetskontroll når du skal forbi før du kan komme lenger inn, de har gjort så mye feil. Jeg skal fortelle deg at tar du med en selfie-stang, så blir du tatt for å ha med deg selfie-stang.
Jeg måtte jo til og med fortelle deg at det er en selfie-sang du filmer med. Nei, det er sånn du slår med, sier de. Og jeg tenker, ja vel. Det er egentlig så feiler de på flyplassen når vi skulle hjem fra Danmark, for mange år tilbake. Det er bare lyst til å si det de kjøper der. Dere må jo begynne å lære dere at alt er ikke slå ting. Du vet jo at selfie-stang er en selfie-stang så du kan ta bilde. Nei da, sånn, så det har skjedd så mye. Ikke bare det, de stoppet meg en gang og sa at det du har med deg for å se med deg, så jeg på henne og sa sånn, du ligger tynt an, sa jeg og med. Og han sa, nei, vi kansellerer de medisinene for å ikke lov å ha de med deg. Så ser jeg på han og sier, ja, det er din feil hvis det skjer noe med meg. Og jeg ikke får de medisinene med meg, sa jeg. De er viktige for meg, sa jeg. Og nei, de skulle ta de og kaste de og det. Så sier han, ja, hvis jeg ligger nå på bakken der nå, så er det du som står på din kappe. Og han gitt meg medisiner der han ville ta vekk, det var de astmamedisiner når jeg hadde skikkelig astma før og brukte astmamedisiner. Men de skulle jeg ikke få med meg. Ja? De må jo tenke seg at hvis jeg har med de, og jeg har astma, er det sånn at vi i Norge må gå og printe ut av de medisinene de går på for å få lov å ta med flyet? Det er feil. Folk skal ha rett til å ta med sine medisiner. De skal ikke ha bevis på at nei, sånn og sånn og sånn. Hvis jeg hadde blitt stoppet og sagt nei, vi må kansellere medisinene, da har jo du rett til å se rett ut. Ja, da kan jeg kontakte legen min. Og så er det du som må betale mine medisiner. For da kan du gjøre at han som tok medisinene må betale for det er ikke lov engang. Og så lenge du er sukkersyke, så har de ikke pliktet til å ta tingene dine. Hvis du går medisiner og du er sukkersyke. Og hvis du tar med deg blodsukkerapparat, og de tar den ifra deg, så kan du si til de, det er du som vil at jeg ikke skal vite hvordan blodsukker mitt er. Da kan du jo faktisk dø. Så det er feil med flyplasser. De følger ikke den riktige loven. Men en ting som er greit, at de stopper folk til å ta med seg våpen på fly. Det er jo en ting som er positivt. Men de må jo tenke seg litt, er det sånn at de må legge medisiner unna? Når det er sånn at jeg tar medisiner om morgenen, så tar jeg toget, så har jeg medisiner, så når jeg kommer på toget, og sånne ting. Det synes jeg er greit å få medisiner med, men når du flyr så får du ikke. Så neste gang de stopper den flyplassen, du må ha med deg eskene dine, som beviser at det er dine medisiner. Så neste gang de stopper det, så sier jeg, jeg har lovlige medisiner og lovlig av legen. De kan jo se det. Det er sånne medisiner, de kan jo se det med en gang det er lovlig. Ja? Folk i dag vil leve på en tåpelig måte. Skal du ha med medisiner når du reiser til USA? Legen må skrive bekreftelse på engelsk. Du må få bekreftelse fra apoteket ditt, må også skrives om på engelsk. Du må ta med deg de og vise at det er det du går på. Og jeg mener at det er feil. Så tenk deg, er det sånn, nei, jeg kan ikke reise til utlandet, for jeg kan ikke ta med medisinene mine. Det har blitt helt sykt. Og så kommer vi til utlandet, så kan jo ikke de som jobber der norsk. Og hvis du viser de papirene til og sånne ting, og de står der og sier sånn, nei, vi skjønner det ikke. Så egentlig skulle det være sånn at alle som bor i et land, lærer dere norsk. Anbefalte. Vi må jo lære oss engelsk. Alle land må lære seg engelsk. De som kommer fra England, de kan bare snakke sitt eget språk. For det andre land må lære seg engelsk. Da mener jeg at alle kan lære seg norsk, men sånn er livet. Livet er sånn som man er, du vet aldri hva som skjer.
Jeg kom, vet du, fra Sola. Lenge så greit, så var vi i halvt med kurset. Det var i januar. Januar da. Feirte nyttårsaften og alt og koser. Ingen visste at epidemien hadde spredt seg og Kina hadde holdt det hemmelig. Det hadde kommet ut i desember. Og det har fått det. Kina gjorde noen lovlige ting. Det var å holde det hemmelig. Du skal ikke holde et virus hemmelig når du vet at det kommer til å spre seg over hele landet. Så egentlig skulle Kina fått seg straff, mener jeg. Kina skulle fått en straff som heter at de skulle stengt hele plassen, så skulle de sendt fly som grillet hele befolkningen. Men det var nesten sånn der nede. Den tiden der så er kineserne mye strengere enn her. Det var sånn at hvis de følte loven, så drepte de det, ikke sant? Men man kan ikke snakke stygt om landet selv om det var deres feil. Det er sånn Trump mente. Det var før den, så var vi nede og koset og ingen visste noen ting med at det er sånn og sånn. Og så skulle vi på flyplassen, sånn. Der kom jeg, vet du, med kameravesk og mye og alt det der. Så sier han sånn, ja, du har med deg noe ulovlig oppi der. Så sier han sånn, ja, det er jo bare batteri, kamera, powerbank og et kamera. Men vi må sveipe på kamera for å se hva du har på. Da hadde jeg nettopp på å si den. Så sa jeg til han, ja du, det er første gangen jeg ble stoppet på den måten der. Og jeg sa det rett ut. Jeg hadde lyst til å si det, men jeg sa det ikke. Egentlig skulle jeg si sånn. Ja. Så det var egentlig feil. Så sier jeg sånn, ja. Det er et kamera. Du trenger ikke sveive opp og sjekke om den har vært i Norge. Skal vi frykte for å reise med flyplassen? Flyplass i Norge er ikke et sikker plass. Norges sikkerhet er så dårlig. Du kan i dag ta med deg noe som ser som et våpen inn på flyet. For Norge er ikke sikkert. USA er den sikreste plassen. Men der tar ikke å sveipe opp og sjekke. Men en ting som ikke er lov til å ha med seg fly, hvis du skal ha med deg hoverboard, det er greit. Hvis du skal ha med deg elektriske elektriske brett da, så må du i dag skru opp hele dritten, ta ut batteriet for å få lov til å ta den med deg i flyet. På grunn av at hvis det blir så varmt, så kan den begynne, ja. Hvis du sitter på nice i Kenstep, så må han fortalt at han må skru opp den. For det er så sykt å legge den i en annen plass. Men det jeg synes er litt merkelig. Det skulle vært sånn at du får lov til å ta med deg hva du ville, så lenge du tok med noe stygt. Når du kommer på flyet med drikke, sant? Og du ikke har åpnet drikket din gang. Si du har nettopp vært på Sola, på 7-Eleven, ennå ikke drukket den. Så kommer du gjennom tollen, og så kommer du gjennom sikkerhetskontrollen, og sier de til deg, du må hive den under tømmeren, vet jeg ville sagt. Jeg ville sagt sånn som jeg sier nå til dere. Det er for dumt at vi ikke får ta med drikker som vi ikke åpner, som er uåpnet. Det er fordi jeg mener du har noe oppi som er ulovlig. Hvordan kan du hive noe oppi når du ikke åpner flasker? Men du kan ta med deg mat gjennom sikkerhetskontrollen. Da kan jeg sagt til dem, ja, jeg kan ta med meg rottegift i den maten der. Med meg inn på flyet.
Og smuldrer han opp i en av befolkningen sin drikke. Når drikkene så dør de. Det er feil. Norge er feil. Og du får ikke engang lov å ha med melk til ungen din engang i en tåteflaske. Det er jo helt boom. Norge er søppel. Det er sant. Det er jo sånn at mor må smake på tåteflasker. Ja. Hvis du dør, så er det gift. Hvis du overlever, så er det ikke. Det er feil. Folk lærer ingenting. Du får en flaske. Hei, det er feil. Du må tømme et flasker. På Sola så er det sånn at du kan fylle opp vann og sånn i flaskene, sant? Du må ha en tom flaske. Når du går gjennom, så kan du fylle den opp med vann. Jeg mener det at du skal få lov til å ha med de flaskene med deg når de er uåpnet. Noe annet hvis du tar med deg en bokscola, for der kan du stikke et hål inni med en nål og sprøyte inn ting. Og så kan du riste den, og så kan du begynne å sprenge den med sånn gass i. Men når vi er her og lurer på neste gang du flyr, og du kan fly igjen, og det blir skikkelig flyving, og du kjøper en cola, og de stopper deg, så kan du stå og si til de rett ut, ja, jeg måtte gi frem med colaen. Og når du har gått gjennom etterpå, når du har gått gjennom den, så tar du på deg belte og jakken og det, så åpner du bare opp sekken din, så tar du fra maten og begynner å spise, sier du, jeg spiser. Så sier du de, så kan de se på deg hvor dumme de er. Jeg gjorde det en gang, jeg har fått mat gjennom den, så du så ikke på det. Det skal jeg gjøre en gang. Jeg skal ta med mat i en pose, legge den oppi. Skal jeg kjøpe en cola, så tar de cola min, vet du, sier, skal jeg pike meg bevise det. Jeg har fått med pizzastykke gjennom der jeg. Da sier jeg, pang, ja. Det er så teit å få med seg pizzastykke. Hei, jeg fikk med pizzastykke på flyet. Det er så teit. Men sånn er verden. Jeg er bare sikker om jeg må høre, ja, men det er det som er verden i dag. Verden er annerledes enn det vi tenker, så i dag snakker jeg litt i sofaen om hva jeg mener, så folk lærer litt om ting. Hvis dere har reist med fly og tenkt at, ja, hvorfor forsvant drikka mi? Jeg kjøpte noe nylig, når jeg kom i den kiosken som var der, og så skal ikke jeg få lov til å ta med meg videre etter gått gjennom, må gå og kjøpe en ny. Trikset er ikke kjøp noe for det har gått over. Sånn? Og da blir det jo, da sitter du der og blir irritert på det, og bare så klikker. Sånn? Og hva med når du kjøper solkrem? Det er jo helt bak mål. Jeg håper personer i Norge kan støtte opp det og si nei til den sikkerhetskontrollen. Du kjøper en solkrem, si solkremen er 12. Si du har en solkrem som er faktor 20. Nei, den får du ikke lov til å ta med deg. For den er så mye. Så kunne du ta med en som er 5, faktor 5. Det kan du si. Og så sier de at den kan du legge under flyet, jeg vet ikke hva du sier til da. Hvordan kan jeg hente den når det ikke lenge til flyet går? Eller når du tar med deg sminke, så kan du heller ikke ta med deg for mye. En sminke du har med deg i veska, den kansellerer de. De tar det fra deg. Det skjedde med hun en gang. Da hadde jeg bare lyst til å bare si rett ut hva så feiler de. Så nå må vi legge medisinen ned under flyet for å få det med seg, og det er feil. Men folkens, håper dere har hatt en strålende fin dag.
og sitter her og lærer noen ting. Jeg visste ikke det selv engang når jeg kom. Jeg kom jo der til å måtte gi fra meg drikke. Og jeg hadde så vidt drukket vann. Og så kom jeg gjennom. Så kom jeg gjennom. På Soløy. Nei, det var på SAS. Nei, det var på Novit. Nei, det var Gardermoen. Og når vi kom der, så satt vi oss ned, og jeg var sulten, og jeg tok opp den siste pizzastykken og begynte å spise på den. Og da skjønte jeg med en gang, de tar ikke maten så du har med deg. Med en gang du ser du har noen flytende væske, skal den hives. Og du får heller ikke lov til å ta med deg nesten sånn, hva heter det, lidende L-flaskene som nesten sånn, ikke 20, men som er 20 liter flasker på, som er litt liten av 20 meter. Nei, de må hives. Egentlig så hadde jeg lyst til å bare si jeg skulle egentlig bare sagt det. Du beholder den, gir den til meg når jeg kommer tilbake igjen. Jeg skulle sagt sånn, du betaler meg. Egentlig skulle det vært sånn at de skulle ikke gjøre det, for vi bruker jo penger. Når vi betaler, egentlig er det vi som betaler dyre dommer for fly og for at selskapet skal leve og sånn, og denne plassen skal holde seg oppe da. Hvis vi hadde boykottet hele flyplassen, og heller begynt å sagt vi skal ha tog, så kjører oss til... Så du kan egentlig nå ta toget til Oslo, toget fra Oslo til Sverige, fra Sverige til Danmark, fra Danmark til Tyskland, fra Tyskland til Frankrike, fra Frankrike med tog igjen, til Dadland. Så du kan egentlig ta tog der til. Så du kan ta tog fra Tyskland til Frankrike. Da trenger du ikke engang å fly engang. Så ja, bor du i Danmark, så kan du ta tog til Tyskland. Men det vil si at det er helt sykt. Men det skal være sånn som er nå. Nei. Men jeg føler faktisk at vi lever i en rar verden. Selv om Norge åpner litt, så er det ikke åpent. Se en liten ting. Det er ikke åpent. Skru opp hjernen deres, følg med. Følg med, folkens, det er ikke åpent. Jeg har ennå ikke åpnet Alfa Werner. Alfa Werner er bare en bløff. Det er ikke åpnet Alfa Werner. Når de sier Alfa Werner åpen, er Alfa Werner åpen kun nede. Kun nede. Hvor er gleden til å gå ned? Nei, vi kan ikke åpne opp på toppen. Sånn så du går inn, så betaler du, så går du en etasje opp. Så kan du gå og henge klærne der, så kan du gå inn der og drikke, og så høre på noen som synger live, sant? Går du opp andre etasje, så kan du velge den ene plassen med heavy musikk, og den ene plassen med rolig musikk, sant? Men ingenting av delene er åpen, kun nede. Da føler jeg at verden er rar. De har åpnet denne plassene, men de har ennå ikke åpnet nattklubbene. På grunn av at de kan ikke ha så mange, vet du. Så nå har de oppe til 1:30. Men oppe til 2. Ja. Men det er feil. Det er ikke sånn som det var før. Det er mindre slåsskamper på byen og sånne ting. Men det jeg vil fortelle dere som er greier til det, det er det at vi lever i et bra samfunn. Vi må være stolt av oss selv. Og til alle dere som ser denne blokken her, så ble det bare en sånn blokk her jeg sitter og blokker i dag. Det ble ikke sånn skikkelig blokk der jeg gjerne går ut og setter meg ned og snakker, tar med kamera. Så det blir vel en sitteblokk i morgen også, her kanskje i sofaen. Så det får dere uansett se. Det ble ikke en vanlig blokk før på... Det ble vel blokken
Og så kommer det ut, skal det komme til podcast. Jeg må se hva dato det er I morgen. Jeg må se hva dato det er I morgen. I morgen så er det første. Så I morgen når jeg står opp igjen. Når jeg står opp igjen I dag. Nei, I morgen, ja. I morgen. Så I morgen så er det jo, dere vet, onsdag. Så I morgen da skal jeg lage en podcast som kommer ut på YouTube, som kommer ut på Spotify. Det blir en liten podcast, for nå har jeg ikke laget podcast på lenge. Da skal jeg ta opp litt andre ting. Og så kommer jeg også til å blogge litt, så jeg håper dere gleder dere til det. Men til alle dere som følger meg på Snapchatten, eller Instagrammen. Hvis dere har lagt til Snapchat på Instagrammen min, så får dere også opp på Snapchatten min og Instagrammen min at jeg har lagt ut en ny podcast. Det finnes de som kun følger meg på Instagrammen og ikke på Snapchat. Så jeg deler, og jeg bruker ikke så mye Snapchat, Instagram og snakke. Jeg bruker litt Snapchat. Og snakke litt, jeg pleier av og til å snakke litt og sånn der også. Men nå for tiden så blir det lite. Og så vil jeg fortelle dere, håper dere gleder dere til det. Og så nå skal jeg si, vi snakkes herfra, håper dere likte denne bloggen. Jeg får håpe at det blir fint vær eller noe, blir det det? Og nå gikk jeg på feil. Nei, nå regner jeg så bare på hvordan vi får dårlig vær I dag. I dag var det dårlig vær, I morgen dårlig vær. Men på onsdag blir litt fint. Men jeg håper dere uansett har kost dere, selv om denne videoen er litt lang. Så takker jeg for meg og sier at, ja, jeg har ikke så mye å blogge om, så de gangene når jeg sitter og blogger på I sofaen, så gjør jeg det også. Jeg lager litt, sitter inne, snakker litt. Så ja, folkens, det blir det, så håper dere koser dere, så tar vi det igjen en annen gang. Nå skal jeg slå på denne. TV-en, se hva så der. Og så håper vi at alle dere uansett har en strålende fin dag og koser dere videre. Og så ses vi igjen uansett en annen gang. Ja, vi gjør det uansett ses en annen gang. Ja. Vi gjør det, og så håper dere uansett en strålende fri dag. Nå er ikke jeg helt med. Og så håper dere ha en strålende fri dag, så sier vi snakkes. Takk til alle som så denne bloggen. Håper dere abonnerer, deler den videre. Jeg forteller dere ting som jeg visste. Ikke alt jeg visste selv engang. Så nei. Men, vi gjør det, så får jeg bytte batteri. Lade opp dette laderbatteriet. Så håper dere ha en strålende fin dag videre, ja.